Life's a coat of many colors. It is never black and white. God morgen, folkens. Velkommen tilbake til en ny reiseblogg. Nå jeg ganske sliten, men vi nå på Gardermoen. Jeg har første blogger. Ja. Hei. Jeg får se på deg selv. Vi har kommet til Sprem. Det en time til avgang. Jeg ikke så sulten, men jeg har tatt meg på et par setter. Angående det. Jeg har ikke følt meg så bra, og det var jo slitsomt i dag morges. Hvordan går det med deg, Henning? Takk, Henning. Nå, du har rett. Klokken halv åtte, og jeg kjempesyk. Og det sånn fem timer til avreise. Så på disse fem timene som jeg gjør det jeg kan for å bli frisk. Tre og en halv time til avreise. Jeg vet ikke hvordan formen er. Den ikke bra, men jeg føler at det blir hakket bedre. Jeg liksom mer oppgående, men det kan være at jeg alltid verst om morgenen. Men nå sitter jeg og ser på en ny Netflix-serie som heter The Return eller noe sånt. Veldig fin, veldig kul serie. Tiden går. Jeg må om et par timer pakke. Jeg blir bedre. Ok, underlig planene. Vi skal nå ta toget som går kvart over ett, fordi Simon mente at vi måtte være litt tidligere hjemme. Det kanskje mange som drar hjem fra vindføret nå. Så derfor har jeg nå en halvannen time på meg til å komme meg og ordne meg. Ok. Litt med Netflix, og så pakker jeg. Ok, så klokken nå 12.48. Jeg skal dra om 10 minutter. Jeg har fått pakket sekken. Det på tide å dra. God morgen, holdt jeg på å si. Nå har jeg kommet meg litt av gårde. Formen ok. Pakket ferdig. Ok, tilbake til Henning. Åh, takk til deg, Henning. Håper at det går fint. At det er bedre. Jeg har tatt meg et par setter nå, så jeg kan overleve. Nå skal vi gå på flyet vårt. Vi har en ny terminal som enda ikke har vært enda. Den ganske fin. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside. Take away the pain, we can go insane. Jeg tror jeg fyller meg nå da. Hvor vi nå? Bergen. Bergen by. Ja. Hvem skal vi møte nå? Min søster. Er det hun måtte bo der? Ja, hvordan sier man søster på tysk? Schwester. Schwester, ja. Mein Schwester. Mein Schwester, ja. Ja, korrekt. Bergen. Så ser jeg med han. Jø, eller... Hvor Red Bull? Nei, det blir med. Jø. Hei, Simon. Hvor vi nå? Nå er vi søsteren min. Hvor er søsteren din? Ja. Hallo! Hallo! Introdusere dere selv. Jeg heter Marte. Marte, hvem du? Søsteren til Simon. Søsteren til Simon. Det der? Jeg heter Sigurd. Jeg kjæresten til søsteren til Simon. Ok, så du kjæresten til søsteren til bestkompisen min? Ja. Ok, og hva gjør jeg her? Nå! Skal jeg si min uten tur? Jeg tenker jeg har blogget oss middag, men nå skal vi ut og spise litt mat, men jeg tar ikke med det store kameraet her, så vi ses igjen i kveld. La oss se på en film. Skal ikke det da? Jo. Jo, jeg vil se det. Ja. Men ok, vi ses snart. Se på lite zoom der på det kameraet. Det bare 16.11. Se snart. Call for you and me.
God morgen. Nå vi... hva heter det? Festparken? vi på torget. Det torget, mener jeg. Og nå skal vi, på Sunt. Sunt? Hva Sunt for noe? Det et senter. Et senter. Der det. Det det som foran oss. Men liksom i øredag, så vi bare går litt rundt, blir litt kjent med byen. Nyter bylivet, den kalde luften. Nei, det kanskje litt om jeg gikk sykt klein for å si noe deg. Gjorde du det? Sånn av deg? Ja. Hva har du gjort da? Hva har vi gjort nå? Vi har sett opp film som du ser sammen. Nå har vi sett på Santanic. Santanic? Satanic. Santanic er jo litt mer sånn der Santa julenisse opplegg. Julenisse. Nei, vi sitter her og ser på film nå. Vi snakker inn, og så... Skal være her i... Hvor mange dager det blir? Fredag, lørdag, søndag, mandag. Så fire dager, tre og en halv dag. Vi bor i en veldig fin helhet, som... Hallo. Hva ser du på? Hva ser du på? Nå ser vi på dag to av Malta. Språkreise. Og velkommen folkens tilbake. I dag så er det dag 4, og dere har nettopp vitnet en veldig kul timelapse av kjæresten til søstren til Simen, som
tegner med kritt, eller kull. Det nok med kull. Han går kunsthøyskolen her i Bergen, og veldig flink til å tegne sånn. Grunnen til at jeg ampes nå, vi gikk nettopp på en veldig bratt bakke. Så, planen for i dag at vi skal nå Simonsen og klippe seg. Og så skal vi møte Stina Talling for å henge litt med henne og ta fløyen med henne. Vi skal egentlig gjøre en collab, men vi droppet det, så nå skal vi heller nyte Bergen, som vi har gjort de siste tre dagene. Og så reiser vi i kveld. Åh, foodvlog! Ja. Hei Simon, hva har du da bestilt deg? Kirsburger. Åh, Stina! Hei Stina! Hei, vloggen! Hva har du da bestilt deg? To double cheeseburger, nei. To double double cheese. Nå er det sånn servitør som kommer og sier sånn, her har vi... Her har vi to double double cheeseburgere med en medium pomfri og medium drikke. Og ketchup. Oi. Nei, vi... har nå Simon har tatt klippet seg. Vi bare greier. Og vi skulle møte Stina nå, så da tenkte jeg at vi måtte få oss en matbit før vi stikker opp på fløyen. Og jeg er skikkelig gira på det. Jeg har ikke vært på fløyen på sånn 6 år, så jeg husker ikke hvordan det er der oppe. Så... Det er et sted. Ja. Ok, så bra. Vi stikker opp dit. Jeg er veldig sliten. Jeg vet ikke hvorfor jeg dro opp kameraet.